Femunden, vet du. Nei, klarte å lokke meg tilbake i år igjen, denne fantastiske plassen. Så det er bare å bli med. Ja, nå er jeg på vei til Rødvollbekken eller noe sånt. Jeg må bare beklage første dagen i går, da ble jeg litt filming. Jeg var sliten etter lang kjøretur og padling og alt, så og jobb. Og jeg trengte rett og slett bare litt tid for meg selv, uten å være den fyren foran kamera. Bare være meg selv, så jeg får ta det igjen. Nå skal jeg opp på Rødvollfjellet da. Borte i Vik, som heter Storvika. Planen var jo egentlig å ta sånn her båttaxi, men det har jo vært helt vindstille på Femunden. Nå er det lite trekk ut på da, men det er tilnærmet vindstille, for å si det sånn. Så, meget deilig å padle. Helt fantastisk. Men det er vel ikke så veldig ofte det er sånn som dette her da. Nei, fantastisk start på en tur. Helt nydelig vær. Det er deilig. Rødvollbekken, det var jo virkelig en bekk også da. Jeg hadde jo sett for meg en elv. Men da stemmer jo kartet da. Det er jo bra. Godt vatten var det i hvert fall. Da var vi kommet oss til Storvika, vet du. Og som så mange ganger før, så hadde jo jeg flaks. Akkurat kommet inn og blåser det opp. Selv om det hadde vel gått greit at det her fortsatte, men det er mer behagelig å padle når det er vindstille. Da er det å gjøre seg klart til transportetappe oppover her, en eller annen plass. Finner vel ut av det.
tok sin tid dette her i dag. Det er jo essevarmt da, så jeg får skylda på det. Men tid har jeg jo. Jeg har 12 dager igjen på tur, så trenger jo ikke å ha det travelt. Det var tungt, og da kjenner jeg det godt i både kropp og bein og alt, hovet og... Det blir deilig å sove i kveld også. Jeg kommer jo opp til det Rødvoll-kjønnen til slutt. Men her er det jo så jævlig med folk, altså. Det er jo ingen ro å få. Det blir ikke lenge her i morgen tidlig før jeg forsvinner herifra. Det er jo telt overalt. Og... Det er jo fint område, men det hjelper ikke da når alle skopper. Så... Nei. Jeg gleder meg til å komme ned på Roåsen. Der er det jo litt bedre plass. Det kan jo være til folk som tar også, men... Det er vel lettere å gjemme seg vekk enn en plass, tror jeg. Det var et slit dette her i dag òg. Nå begynner jeg transportetappen ned til Nedre Roåsen fra Rødvoll-kjønnen. Ja, det er så varmt i dag. Det var meldt 26. Det stemmer sikkert. Men jeg ser mindre folk da. Det er nå en positiv nyhet. Det var akkurat der som jeg hadde telt i går. Jeg var jo omringet av folk. Jeg har ikke vært med på lignende før. Men det var bare padlet litt vekk fra det området, så var det helt tomt igjen. Så. Det er sikkert et knutepunkt. Det var vel en sammenheng siden jeg også slo opp teltet der. Så det var jo en grunn til det. Det var jo at jeg var ganske sliten når jeg kom opp der. Og det var egentlig bare den første og beste plassen jeg fant, ville jeg ha teltet. Så. Ja, ja. Nei, jeg får begynne å bære. Slite. Ja, da har jeg jo kommet meg ned til Nedre Roåsen. Men jeg er jo helt på felgen i dag. Jeg vet ikke om det er varmen som slår meg ut. Jeg har jo ikke etet noe særlig da. Det er sikkert varmen også. Søvn er jo ikke helt på topp heller. Det er jo så varmt om natten også. Og lys da. Det er mye klaging her, men sånn er det nå. Så planen nå er jeg må slå leir her, og så har jeg en powernap. Få gi meg noe mat. Kanskje gjøre et privat ærend, tror jeg. Kommer meg godt vekk da, så ikke det er sjenanse for deg som bruker området her. Det positive er jo at det er mye mindre folk å se her. Opp med Rødvoll-kjønnen, eller hva det heter. Det var jo helt forferdelig. Jeg har ikke vært med på maken til folk. Men det er jo kjekt at folk går i fjellet, altså. Det er ikke da. Men jeg liker helst å være litt i fred når jeg er på tur. Jeg får bare slå opp det der teltet og... Ta meg en powernap, så går jeg og henter den der kanoen senere. Den ligger opp med Rødvoll-kjønnen, så... Får ta den når jeg har fått kvilt og overskudd til det.
Da har jeg fått duppet av litt. Jeg har drømt masse rart. Formen føles litt bedre ut. Så da tenkte jeg skulle opp og hente kranen nå. Ja, det var godt å komme seg ned her. Nå kan liksom turen begynne. Så langt så har det jo vært en sånn her transportetappe. Men nå begynner turen. Så det er liksom, når du kommer ned her til denne turen som er her, det er lettere å gjemme seg vekk, og du får bedre plass. Så jeg kjente en sånn lykkefølelse i kroppen når jeg kom ned her. Det er ganske fint der, synes jeg da. Så selv om det var faktisk fantastisk deilig å padle på selve Femunden også, det må jeg si. Da må jeg prøve flere ganger, men det er jo ganske væravhengig da. Nå var det jo ganske vindstille når jeg padlet, men ja, det var fantastisk deilig å padle på den store sjøen her da. Nå var det jo en del båttrafikk og sånt da. Ikke bare båttrafikk, men jeg så plutselig noe rart. Jeg burde jo filme da, men jeg så plutselig noe rart oppe på himmelen en dag igjen. Det var vel den andre dagen, ja. Da det så ut som tre ørne som kom fikkene. Men det var jo ikke det. Det var jo tre jagerfly. Så det bråkte jo godt når de selvfølgelig passerte da. Men det bråkte jo ingenting når de kom imot deg. Så. Og de kom jo ganske kjapt og lavt også. Det var en fin opplevelse. Det burde jo filme da. Det var ikke så fin opplevelse når de passerte da. Med alt støyen. Men, ja, nei, jeg får bare hoppe i da. Oppe og hente kanoen. Det går nå et par timer da. Så når jeg er ferdig, så kan kvelden komme. Nå er klokka 3:30, så da. Det var deilig å slappe av i kveld også. Det er jo derfor jeg er på tur, for å koble av. Så langt så har det bare vært slit, så. Det skal bli deilig. Jeg har fått hente kanoen. Nei, insektene er plaget i dag. Spesielt kleggen. Det er sånn det blir når det er varmt. Så da er det bare å gjøre en ting nå. Det er å komme seg ut i å bade. Med sokkerne på. Det trenger seg en vask.
Da ble det en ny kamp på radio. Jeg har nettopp hørt England slå Ukraina 4-0. Så. Det ble da i stedet for fisking. Jeg har jo aldri hatt noe tro på å fiske her nede med nedre Roast nå. Så. Får fiske de andre dagene når jeg trekker lenger inn i Røvassdraget. Nei, det er bare til kveld. Jeg ser frem til i morgen og begynner å padle uten noen sånne lange bæringer. Så det skal bli deilig. Så jeg får legge meg litt tidlig i dag. Så det er jo lyst. Det blir jo aldri mørkt. Solen står jo på teltet sånn i 4-10. Så da våkner han jo lett da.